Ok, da starter vi andre timen. Vi slår opp på side 70 i kompendiet. Og vi skal se på regningen med sannsynligheter. To, seks. Regning med sannsynligheter. Og nå skal vi bruke det vi gjorde i forrige time. Og bruke det på en setning som heter den spesielle addisjonssetningen. Og dere kommer til å skjønne for hvorfor det heter det det gjør. Litt usikker på hvordan vi får vekk den viewen her, altså. Jeg vet ikke hvordan vi får vekk det høyre greia der. Da må jeg bare gjøre en liten workaround, altså. Og da starter vi med å repetere definisjonen på disjunkthet, som er at det er intet overlapp. Og når to begivenheter ikke har overlapp, så kalles de disjunkt. Og når vi er i den situasjonen, da er sannsynligheten for A eller B bare det samme som å legge dem sammen. Så la oss formulere den setningen. Det er den spesielle adsetning som sier det at P av A eller B det er lik P av A pluss P av B dersom A og B, altså overlappen, er en tomme mengde. Så dette her gjelder hvis og bare hvis det ikke er overlapp mellom dem. Så vil jeg skrive det her på en halvmatematisk, nå er jeg altså på side 70 i kompendiet. Matematisk måte. Som jeg synes er bra for min egen hukommelses skyld, nemlig at dersom A og B er like en tomme mengde, jeg starter nå med forutsetninger, for det er så mange som glemmer forutsetninger. Mange bruker bare en setning her når du kommer lenger ut i kurset, uten å tenke på at dette må være oppfylt. Men dersom dette er oppfylt, så kan vi skrive det her på en enkel måte. Det er bare sum av sannsynligheter. Sum av sannsynligheter, altså pluss. Så under den forutsetningen her, så er faktisk eller, for det her er jo eller, det er assosiert ved pluss. At du bare legger sammen sannsynligheter. Grunnen til at det er en god huskeregel er at vi skal senere se på den tilsvarende og-setningen. Og når vi har den tilsvarende og-setningen, så er det assosiert ved gange. Da ganger vi sannsynligheter. Så vi ser at det er en symmetri her, at det som er assosiert med eller, så skal jeg legge ut en eller-sannsynlighet, så jeg bare plusser sammen ting under visse forutsetninger. Så skal vi gjøre helt det tilsvarende med og,
Men da blir det også her, men da blir det ikke pluss, men da blir det gange. Det skal vi snart komme tilbake til. Dette var veldig teoretisk, så la oss ta et eksempel. Og da tar vi eksempelet på side 71. Der har vi definert begivenhetene, og du ser at en begivenhet kan være alt mulig. Det M mann, K kvinne og G gravid. Så vi ser at begivenheter kan være alt mulig. Det kan være et menneske, det kan være en person, og det kan være det dere tradisjonelt assosierer med en begivenhet. Men også, det kan også være en ting, eller det, som sagt et menneske. Og så skal vi anta at sannsynligheten for mann er det samme som sannsynligheten for kvinne, altså at det 50-50. Og sannsynlighet for at P at for gravid er 0,03. Finn P av M og så U der nå, G. Det oppgaven. Hva det oppgaven å spørre om? På godt norsk. Hva dette for noe? Hva dette sannsynligheten for? P står for probability. Og dette tegnet, hva det åger eller eller? Eller. Så la oss lese dette uttrykket fra venstre mot høyre. P står for probability eller sannsynlighet. Sannsynlighet for at vi har mann eller gravid. Så vi skal plukke ut sannsynligheten, finne sannsynligheten for at det mann eller gravid. Så har jeg lyst til å vise et Venn-diagram som illustrerer dette her. Og vi sa jo det at vi har 50-50 med mann og dame, så da er det naturlig å dele inn utfallsrommet i to. Legg merke til en ting, det er ikke alltid sånn at størrelsen på hendelsen gravid her og sånne ting, representerer de faktiske tallene, for gravid er jo bare 3%, og da er nok den sirkelen litt for stor til at det skal være 3%, men det er bare Venn-diagram i prinsipptegninga. Det er ikke kvantitativt, så det er bare prinsipptegninga. Men ok, det vi ber om altså, altså å finne en ellersannsynlighet. Men la oss starte med en ting da. Vi skal finne mann eller gravid. Men la oss se da om forutsetningen vår til denne setningen her er oppfylt. Mann og gravid. Det er jo en tomme mengde. For det går jo ikke an. Så dette er en umulig hendelse, altså den tomme mengde. Også at overlappen mellom mann og gravid, det er jo ingenting. For det er ikke noe gravid greier på mannsiden. Derfor, og bare derfor, er forutsetningene til den spesielle addisjonssetningen oppfylt, og da og bare da kan vi bruke setningen. Da gjelder spesielle addisjonssetning som sier det at P av A eller B er bare å summere sannsynligheten. P av mann eller gravid er lik P av mann pluss P av gravid.
og det 0,5 pluss 0,03 som lik 0,53. Så det som lærdommen her nå, det det at når vi skal finne en sannsynlighet ved hjelp av sannsynlighetsregning, så det kommer til å lære om sikkert på 20 forskjellige setninger. Og da det to ting vi må lære oss. Det ene å slå opp i formelsamlingen, for vi greier ikke å ha alle i hodet. Vi må slå opp i formelsamlingen og finne den som kan passe å bruke. Det det ene. Og så det andre forutsetningene oppfylt for at setningen skal gjelde ja eller nei? Det de to tingene vi må gjøre. Greit. La oss gå på neste på side 72. Og der skal jeg bare presentere en ny setning. Og den setningen der, den kalles den generelle addisjonssetning. Og den sier det at generelt så kan to hendelser overlappe. Og hvis de overlapper, så ser det at vi skal ha regne ut ellersannsynligheten en gang til. Vi skal regne ut ellersannsynligheten, men vi ser det at her det overlapp, og hvis vi da tar hele det blå området pluss det hvite overlappsområdet, så får vi en dobbelttelling akkurat der vi overlapper. Så akkurat der vi overlapper, så får vi en dobbelttelling, og for å kompensere for det, så trekker vi fra ett ledd, slik at vi tar vekk bare det ene av overlappen. For hvis vi ser på den midterste her, så ser du at dette det vi skal finne, A eller B. Og det det området vi på jakt etter. Men vi har altså en dobbelttelling på overlappen, og det må vi ta hensyn til. Derfor så trekker vi fra et ekstra ledd. For A og B gjelder. For A og B gjelder P av A eller B lik P av A pluss P av B minus en stykk av overlappen. Så hvis vi vil, så kan vi skrive en gange, selv om det ikke er vits da. A og B. Dette den generelle addisjonssetning. Da har jeg følgende spørsmål. Spørsmål 1. Spesialtilfelle av addisjonssetninga, den har en forutsetning, nemlig at de ikke overlapper. Det forutsetninga for at denne skal gjelde. Hvilken forutsetning gjelder for at denne skal gjelde? Det noen forutsetning overhodet? Eller gjelder den generelt, eller det noen spesielle forutsetninger for at denne skal gjelde? Det gjelder alltid, ja. Det helt rett. Og grunnen til det at det står ikke noe hvis at dersom som så gjelder. Her står det bare for A og B, uansett situasjon, så gjelder den alltid. Det står ikke så godt i kompendiet. Så hvis dere på side 72, så skriv følgende pil.
gjelder alltid. Gjelder alltid. Det var punkt 1. Punkt 2. Det her jo som før, det jo addisjonssetningen vi snakker om, så begge to ser vi, jeg har det samme på venstre siden. Eller. Og eller. Så la meg bare skrive på det. Sånn. Dette her, hva det for noe? Det og, ja. Stemmer. Det og. Hva konklusjonen? Konklusjonen den generelle addisjonssetningen, den gir sammenhengen mellom eller og. Det betyr at hvis vi har en av dem, så kan vi finne en andre. Hvis vi har og-sannsynligheten, da kan vi finne eller. Eller sagt på en annen måte, hvis vi har eller-sannsynligheten, så kan vi finne og. Han bare flytter over på andre siden, isolere, sånn som vi gjorde i matta. Så sånn som vi skriver helt, ganske langt ned på side 72, så står det at den generelle addisjonssetningen er sammenhengen mellom og eller. Og det kan vi spandere på oss og skrive ekstra hvis dere vil, eller understreke det med en highlighter. Fil. Sammenheng. Mellom. Og eller. Det betyr at har vi den ene, så har vi også den andre. Og den her, den gjelder alltid. Så har jeg et spørsmål. Hvis dette her er et spesialtilfelle av den der, det betyr at den her gjelder alltid. Og har jeg spørsmålet, hva skjer med den setningen her i den tilfellet når A og B er disjunkt? Ok, A og B disjunkt. Hva var A og B disjunkt? Det er noen som husker det. Rek opp hånda alle som husker hva disjunkthet betyr. Ja? At de ikke overlapper. At de ikke overlapper, ja. Det er helt rett. Hvis de ikke overlapper. Så hvis de ikke overlapper... Men denne gjelder jo alltid. Uansett. Og den gjelder også om de disjunkt eller ikke. Men hvis det disjunkt, hva skjer med den sannsynligheten her? Går bort, ja. Så den er borte. Så hvis vi har disjunkthet, hvis og bare hvis det er oppfylt, hvilken setning er den her reduserer seg til da? Spesielle. Spesielle. Helt rett. Så den her gjelder alltid, men hvis vi har disjunkt, den her gjelder uansett om vi har disjunkthet eller ikke. Men hvis vi har det, så gjelder denne. Så kommer vi til denne. Og da har jeg nesten så lyst til å ta en avstemning. Eller høre hva dere syns. Trenger vi egentlig den setningen her da? Greier vi oss uten den setningen her? Ja, vi gjør det. Fordi at det ligger jo innebygget her. Men likevel da, så er dette et så viktig spesialtilfelle at statistikerne har funnet det at den her brukes så ofte og er så viktig at de spanderer på oss og formulerer det her som en egen setning, på tross av det faktum at egentlig så trenger vi det ikke, for dette ligger jo innebygd her. Generelle. Gjelder alltid. Spesielle. Gjelder under visse forutsetninger.
La oss skrive den der setningen her på en sånn halvmatematisk måte, slik som vi gjorde før. Halvmatematisk måte. Og da, selv om det står I kompendiet, så la oss bare løfte blikket opp fra kompendiet og stirre på den her. Og så stirrer vi den I senk, og så finner vi på sammen hvordan vi skal skrive den her. På en halvmatematisk måte. Hva venstre siden? Hva denne? P av? Ja, A eller B, ja, det riktig, men det her bare eller-sannsynligheten. Det riktig, men det alltid snakk om hendelser, kan du si. Når det I kapittel 2 I hvert fall, og I forbindelse med sannsynlighetsregning, så det snakk om hendelser. Men vi kaller den her bare P av eller. Og det lik. Summen av det vi kan kalle, jeg vet ikke hva vi skal kalle det der I, men egentlig så kalles det ubetinget sannsynligheter, men det her begrepet med betinget eller ubetinget sannsynligheter, det har vi ikke kommet til enda. Derfor så sier jeg bare enkeltstående sannsynligheter, eller individuelle sannsynligheter. Så det bare sånn. Sum P av individuelle, sånn som dette, minus, hva skal vi kalle den der? P av og. Så det betyr at eller sannsynlighet sum av individuelle. Det var det vi skrev her på en litt annerledes måte. Sum av sannsynligheter med pluss. Ja, vi kunne skrive sum av individuelle her hvis vi ville. Men på grunn av overlappen så må vi trekke fra en av de overlappene. Men den andre beholder vi. For det bare en av overlappene vi skal beholde. Minus og. Med andre ord, den generelle addisjonssetningen sammenhengen mellom eller og. Har vi den ene, så kan vi umiddelbart regne ut den andre. Da ser vi på et eksempel på side 73. Det synes jeg litt bra, for det kan vi regne ut på to forskjellige måter. Og se at det vi har lært riktig, og gir samme svaret, uansett om vi regner det ut på den ene eller den andre måten. Så hvis vi alle slår opp da på side 73, så skal jeg gjøre det. Og vi ser på terningkast, og så definerer vi oss de hendelsene, eller begivenhetene som vi så på I forrige time, nemlig at begivenhet A, det en begivenhet for odde antall øyne. Ok, eksempel 2. Side 73. Side 73. Da har vi A som lik 1, 3, 5 terningkast og B lik 4, 5 og 6. Og dette her da, det jo hverken odde eller, det bare 4, 5 og 6. For da jeg like, odde like. Så her det bare en begivenhet som vi har definert oss. Og da finn, skal vi se, gjør vi sånn, oppgave, finn, eller sannsynligheten, P av A eller B. Løsning, metode 1.
Ok, vi spør om L-sannsynlighet. Og hvilken læresetning skal vi bruke da? Den spesielle eller generelle? Den generelle eller spesielle? Spesielle, ok. Du kan bruke begge, ok. La oss se overlappe A og B da. 1, 3, 5. 4, 5, 6. Overlapper de? Ja. Ja. De overlapper, ja, for det at de har en femmer der og en femmer der. Ja, men da de disjunkt eller ikke disjunkt? Da de ikke disjunkt. For de overlapper. Men gjelder den spesielle da? Hvilken setninger som gjelder? For her er det overlapp. Hvilke setninger som gjelder når det overlapp? Kan vi bruke spesialsetninger som en enkle versjon, eller må vi bruke en generelle kompliserte? Generelle. Generelle, ja. Det må det. Og for å bruke en generelle, så må vi ha de individuelle sannsynlighetene. Så de må vi regne ut først. Eller la oss se. Fi av... La oss beskrive det her, eksplisitt. For det her er så viktig. A og B er ikke tomme mengder. De overlapper. Det vil si de overlapper. Derfor må vi bruke den generelle. Vi har ikke noe valg. Derfor må vi bruke den generelle. Setninger. De overlapper, og da må vi bruke den generelle. Da har vi ikke noe valg, sorry. Og generelle setninger, den sier at P av A eller B var summen av de individuelle P av A pluss P av B og så hva siste ledet var da? En som husker siste ledet? Minus overlappen, ja. Minus en stykke av overlappen. Og overlapp, det er samme som og eller? Og, ja. Så den her skal finne for å finne den her så må vi da regne ut disse her på høyre siden. Skal finne P av A. Hvordan skal vi gjøre det i prinsipp? Hvordan regner vi ut P av A? Her er altså bimenheten A og B. Ja, flotte greier. Vi skal ha gunstige delt på antall mulige. Men den formelen der gjelder hvis og bare hvis. Det er ikke alltid den gjelder den formelen der. Så vi kan ikke bare bruke den når vi har lyst. Hva er forutsetningen for denne gunstige på mulige formelen skal gjelde? Samme sannsynlighet, ja. Altså uniform sannsynlighet. Så her, uniform. Men er det terningkastet vårt da, er det uniformt? Ja. For det at enhver terning er jo hvilken sannsynlighet? For å få fire øyne på terningen, hva er sannsynligheten for det? En sjettdel. Så det er en sjettdel, en sjettdel, en sjettdel, det er uniformt. Derfor kan vi bruke denne. Så bare derfor så kan vi bruke den, og hva er antall gunstige her? Det er på A så er det tre stykker, 1, 2, 3.
Og hvor mange mulige utfall har vi totalt? 6, og det blir en halv. En strek der, og en strek foran og bak, bare for dette en mellomregning. Neste, P av B. P av B, jo, men det gjelder fortsatt gunstige på antall mulige. Hva er det? 3/6. Ja, men det er jo andre tall her. Det er ikke samme tall, da. Du har fortsatt tre mulige utfall, ja. Fortsatt tre gunstige utfall. Selv om tallene og verdiene er forskjellige, så er det fortsatt 1, 2, 3, 1, 2, 3. Rett. Så da blir det her 3/6, altså en halv. En strek foran og en strek bak. Og her ser du, jeg har prøvd å illustrere da, at det overlapp. Ser dere det her? Det er femmeren som overlapper. Og så er det overlapp, så må vi, da har vi ikke valg, da må vi bruke den generelle. Ok. Skal vi ta og finne P av A og B? Hva er det? Hvilken metode skal vi bruke? Hvilken formel skal vi ha? Er det gunstig på mulighet her fortsatt? Ja. Antall G på antall M. Og hvor mange har vi der? Hvor mange gunstige utfall er det der? Du kan se det på figuren. 1/6. Ja, det er riktig, men hva er antall, hvor mange gunstige utfall? Det er bare en telling. Ett mulig utfall. Og hva er verdien på det utfallet? Det er 5, ja. Men det er fortsatt bare ett stykk som overlapper. Det er rett. Og vi har fortsatt det samme antall mulige, det er 6. Dermed. P av A eller B. Og nå skriver jeg ikke opp den her, da, så jeg har det der nå. Denne var 1/6, nei, 1/2, pluss 1/2, minus 1/6. Regner vi ut det og får 5/6. Er dere som husker brøkregning fra matta? Og dere ser at det blir 5/6. Og hvis dere synes det er vanskelig, så kan vi spørre meg på øvingstimen. Så kan jeg hjelpe dere på øvingstimen. Det var metode 1. Metode 2. Romertall 2. Metode 2. P av A eller B. Hvilken annen metode vi kan bruke for å finne den der? Hva er den andre metoden? Det er to hovedmetoder på en måte. Det ene er å bruke en velkjent læresetning. For eksempel den generelle addisjonssetningen, eller de 15 andre vi skal lære om senere. Og andre metoden er... tellemetoden, kan du si, eller gunstige metoden. Ja, men hvis jeg tar antall gunstige, da. På antall mulige. For det gjelder fordi at... fordi at sannsynligheten er 1/6 eller 1/6 er samme for alle utfall. Da og bare da kan vi bruke gunstige på mulige. Og det gjelder jo overalt. For dette her er jo en terningssituasjon. Så da er det greit. Hvor mange gunstige er det vi har der på eller? 5, ok. Da har vi 1, 2, 3, 4, 5. Skal ikke jeg regne den her da? Hvorfor skal vi ikke regne den toeren her nede? Den er ikke gunstig, nei. For et gunstig er jo bare innenfor eller her, som er innenfor en av seg der. Men det, så den er ikke gunstig, så det, den er ikke med i regnskapet, så den blir bare 5. Men totalen er fortsatt 6. Samme svar.
Det her kan vi skrive nederst på side 74. For det står ikke eksplisitt, bare indirekte i formelsamlingen. Vi har to mulige metoder som vi har lært om så langt. Metode 1. Tellemetoden. Den skal vi komme mye tilbake til i kapittel 3 om kombinatorikk. Det er tellemetoden. Og så har ikke dere godt navn på den andre metoden. Derfor skal vi spørre dere om dere hadde vært lærere og vært med, og vi skal skrive noe på toeren der. Hva slags navn skal vi skrive bare for vår egen del, for å huske på det? Det andre kaller vi tellemetoden. Det er jo skikkelig hjemmesnekret ord. Men det er ikke så dumt allikevel, for da har vi liksom tenkt på det. Og kommet frem til det selv. Men hva skal vi kalle den andre metoden da? Ja, det kan vi si generell additionsmetoden, men hvis vi er enda mer generelle, så kan vi si at vi skal jo lære om 15 andre sånne setninger a la det her. Så da kan man bare bruke en læresetning. Enten så bruker vi en læresetning som er kjent, for eksempel en spesielle eller en generell additionsmetoden, eller som vi skal lære om neste uke, den generelle eller spesielle multiplikasjonssetningen. For jeg sa jo det at det er jo tilsvarende gangesetning, for dette er jo en plussetning. Men det er tilsvarende gangesetning også. Den skal vi lære om senere. Så vil du kalle det? Jeg vil heller ikke sagt det sånn i. Bruk av velkjente setninger, metoden. Det er litt tullete sagt kanskje, men de forstår hva de mener. Å bruke en veletablert setning. Bruk av setning, metoden. Jeg vet ikke hva jeg skal se. Bruk av setning-metoden. Og det som mener jeg, at vi bruker en setning, ikke nødvendigvis den her. Men vi bruker velkjent setning for å finne det vi skal. Eller kanskje kaller det bare setning-metoden om du vil. Men hovedpoenget er, i forhold til en forelesning her, og det eksempelet her, at det to metoder. Det en tradisjonell tellesituasjon, som gjelder hvis og bare hvis. Vi har uniform sannsynlighet, at det like stor sannsynlighet for hver hendelse. Eller vi bruker en velkjent setning, som for eksempel en generell eller spesiell addisjonssetning. Følg med på Facebook-sida, og jeg kommer også til å legge det ut på fronter, for det blir øvingstime neste uke på helt vanlig måte. Men jeg kommer ikke til å bli der, for det at jeg er litt opptatt. Det gjelder bare neste uke. Men jeg sier fra på Facebook om det her, så følg med der nå, men det blir vanlige øvinger neste uke som helt vanlig.